Velkommen til mandag. Klokka er 10.27. Været er helt fantastisk. Jeg er litt rønn i skyet over fastlandsteken, men jeg er litt rønn over fastlandshammerøy også. Det er ikke for at vi egentlig har så mye annet enn fastlandshammerøy. Men, og litt rønn i vind. Men ja. Munt akkurat der, så er det ganske varmt. Ja. Det var en, hva det var, 18 grader var det? 19 tror jeg faktisk. Ja, føltes som 15. Ja. Sikkert på grunn av vind. Vind er faktisk ganske varm i dag da. Faktisk talt, ja. Så vi har ikke begynt å klage riktig ennå, men bare gi det litt i tid, så finner vi nok noe å klage på. I hvert fall, det vi skal er å komme oss ut på skyen, for det at vi må bare utnytte været når det er, og ikke minst sommeren når den er, for nå er faktisk sommeren på hell. Vi er kommet i juli måned, og juli er teknisk sett den siste sommermåneden vi har her i Nord-Norge. Og det er litt skremmende å tenke på. Ja. For august er offisielt sett en høstmåned. Nå vet jeg at augusten bruker å være den varmeste og fineste måneden her oppe i nord. Men vi får se hvordan året i år blir. I hvert fall. Teknisk sett så rent kalendarisk så er august den siste sommermåneden. Juni, juli, august. Her i Nord-Norge også. Tenk på at Norge er to forskjellige land. Sør-Norge, Nord-Norge. Kalendarisk internasjonalt. Nordlig halvkule. Vi er jo litt usikre på akkurat det. Vi tar og kakker på den når vi kommer oss ombord. Siste tampen er kastet, og da er det bare fra hjørnet og hiv båten i revers. Ja, ta kaken i gir alt over. Ja. Ja. For således, du sakte meg sikkert sig fra brygget. Ja, når du sier sakte meg sikkert, så tok det vel hardt i her. Ja, jeg ser det da. Men til alt overmål så hadde jeg forbaskede giret der skal. Just. Vi pratet ikke noe om det. Nei. Nei, vi hadde jo litt rønne problemer. Nei, vi hadde jo litt rønne problemer med girene. Men vi har en kjempesnill kar som har hjulpet oss litt med det, og så fikk vi det ordnet i fjor. Ja. Så, og så langt hadde holdt. Yes. Jep, vi må bare finne hvordan nøyaktig 0,00 millimeter det skulle være på. Stikke været, det var... det var lite som stod om å gjøre, yep. For å si det sånn. Så, men nå skal vi ta og sakte med en sikkert sige fra land her. Det skal vi ta her, og så skal vi ta se om at vi finner oss en fantastisk fin plass, og så kakker vi på den igjen. Ja. Vi kakker sikkert på den igjen før vi finner plassen. Mest sannsynligvis. Ja, ja, ja. Klokka er blitt 11.02, og alt om jeg så ser vi både det norske flagget, og ikke minst at vi bobler oss over fjorden her med litt grønne hastighet. Går nå med, akkurat nå på 5,8, men jeg tror vi har strømmen med oss etter forandring. Noe som egentlig er litt rart, for at det feller nå. Når det feller, så fer vannet ut i fjordene her. Og vi går inn gjennom fjordene. Så det vil si at egentlig så skulle vi gå saktere, men vi er ikke det. Jeg vet ikke hvorfor. I hvert fall, hvor vi skal henne? Nei, vi skal egentlig ikke så stekende så langt. Men sist vi var ute og gjennom på denne plassen her, så var vi på tur imot Bolsøygarten, for vi tenkte vi skulle ta og se hvordan vær og vind ser ut der. Ja. Og ikke minst det, hvordan ekolodet ser ut. Ja. Ja. Han er TV. Ja, for det er litt likere ved i dag. Ja da. Bare... Altså, det var jo kjempefint ved sist, ja, for det var bare vind. Ja, det blåste han opp sånn skikkelig ja. Kraftig vind her. Ja. Sånn, Ruta på ruten. Ja, 13, 14, 15 sekundmeter, noe sånt. Så det var ikke noe sånn særlig koselig å skulle like å fisk. Jeg er ikke sikker at vi blir å fisk noe nå heller, men kanskje. Vi får ta og se. Men i hvert fall, skal vi putte oss utover til kanten og skake på den igjen når vi kommer dit. Yes. Der inni og nå ser vi Skjettenfjorden, vi har Skakstadsundet, vi har Lundøya. Der borte har vi Skutvik og Nestrømmen. Og her! Her har vi Bolsøygarten. Den her lukta som står der. Teknisk sett så det er det en berget rundt under lukta som er Bolsøygarten. Og her var faktisk stekende fint. Her er et hint av bevegelse i vannet, men ellers relativt fint. Her lå faktisk også en annen båt. Jeg tror det er den båten som gikk ut fra Skutvik akkurat rett før vi gikk. Vi har spekulert litt på at vi hadde et virkelig radarsignal som vi ikke hadde kjent oss med. Og vi tror nå vi har funnet ut at det må være båten som gikk ut. Jeg bare lurer faktisk på det, at han gikk rett i samme kursen som oss, for at det ville være naturlig. Og her har du fått på underholdning. Ja, nå har vi dårlige nyheter. Vi har noen kontaktfeil på dette greiene. Den har også, får også dilla hvis det blir for djupt. Ja, det stemmer, det stemmer, det stemmer. Den, over 250 meter så får den helt nøya. Ja, har du rett i. Ser jeg har ikke gjort noe dybde her i det hele tatt. Jeg ser jeg har 14,2 grader i skyen. Det er ganske varmt, da. Ja, det er det.
Så vi får bare se når vi kommer oss litt nærmere på grunn av valten. Ja, altså, vi begynner jo å nærme oss litt grunnere vatten. Ja da, det gjør vi. Jeg ser en påstående at det var en 360 meter nede. Jeg gidder ikke å fylle så mye på den, for den blinker også. Den blinker ikke så mye, men. Nei, da kan du vise deg hvordan det ser ut nå. Ja. Vi har et fantastisk stort signal. Vi har den store kvalen som bestandig bruker å ligge under oss. Det er det vi har. Ja. Så, men vi skal se om at vi finner noen fisk her, og så se om vi gidder å hive ut. Vi har jo alltid seg... En stang. En stang som skal prøve å liksom... Ja. Og herremann, hva komplekst det har vært her. Altså, det ser at det er noe et hint av relativt veldig lav tungsky, men... Ja, det er jo pika dørene som om vi skulle gå på en annen planet. Ja, altså, her er veldig fristende å bare la feske være feske og bie seg inn i hjørnet her, men... Inn i hjørnet Sagfjorden? Ja. Ja, det er veldig koselig å gå til Tømmernesen, jo. Det er stekende svint her. Vi får se hva det blir til. Ja. Klokka er bidd 11.41, ja. Og vi ligger nå her ute og nytt fin vere. Ja. Har tatt en helhetsvurdering på om vi skulle fortsette å gå inn gjennom Sagfjorden, eller om at vi skulle ligge her. Og så, jeg kan ta og smelle opp et bilde på skjermen her, og så ser vi at vi fikk et vanvettig signal på TV til Ane. Ja. Og det viser seg å være ganske godt med fisk. Ja. Det er en veldig stor tangvakst. Enten heller. Men det finner vi ut av. Jeg har fått satt opp fiskestangen her. Ja. Og en sånn her multiplikator-snelle. Ja. For min del så går alle de herene denne typen snelle under ambassadorsnelle. Det er bare sånn det er. Og det skrives ikke med ø heller. Jeg skrives ambassadør. Ja, det er jo klart. Tror du det var et norsk oppfinnelse? Hva i Norge har vi noen oppfinnelser? Ja. Stavern. Og bind og ankre tror jeg det faktisk er norsk. Bindtørsen. Jeg tror det. Så, men vi har Osean. Ja. Nordfjord. Ekte kjøtt fra Nordfjord. Ja, det er ikke Nordfjord, de heter her kjøttfolkene. Ja. Egnet for sei, lyr og torsk. I svarte er lyr for noe. En fisk. Har vi det i Nord-Norge? Usikker. Jo, sikkert. Jeg har aldri hørt det før. Det kan godt være at det heter noe annet på Nord-Norge. Så, men hvordan av de her stingsilen skal vi bruke for at alle de her pelkene for min går under stingsil? 100 gram stingsil. Yes, 100 gram. Det er bare... Altså, det ene der er jo veldig kanalvennlig. Denne var veldig kanalfarget. Det skal den ha. Men jeg tror faktisk ikke jeg tør å bruke den som første ting jeg skal bruke denne stangen. Jeg tror jeg bruker bare vanlig kjedelig sølvfarge. Jeg holder på å si den blå som er tradisjonell her omkring. Ja, ok. La oss bruke den blå da. Ja. Og så ser vi. Men... Hvis det er sei, dette er lyr, og det er torsk. Jeg tror alle er torsk, sei og lyr. Det står ikke noe spesifikt om det. Nei. Jeg skal i hvert fall få på greiene, og så skal jeg se om at jeg får det ut. Vi tar lenge en kutt, så setter jeg på denne, og så kakker vi på den igjen. Er det rolig litt i denne knøvling, alt og frem? Og en helsikes nobb som plutselig løsner. La oss si at jeg får ut masse nylon. Så vi får altså styrt den. Jeg skulle egentlig filme at jeg hever ut av det, men så fikk jeg veldig mye problemer med akkurat den, for jeg tror jeg skruer den litt for mye ut. Og da ble det bare tøv. Ja. Men vi hadde hengt på en sting siden. Ja. Og så er det bare å stå her og dorg. Og jeg tror kanskje at den stakkars ekolodet våre har fått 100% fnapp fram i der. Ikke noen tid på det. Det ble plutselig litt djupere. Jeg tror vi hadde drevet litt av grunnen. Ja, jeg ser litt grann. Men vi ligger faktisk ganske så fint til akkurat her da. Ha. Så, men jeg lurer på om jeg skal ta og slippe ut mer. Ja, og en annen ting vi lærte er at snella skal være opp, sånn at den er høyrehandsbetjent. Ja. Jeg synes det er veldig rart at du ikke skal ha noe så spesielt med venstrehandsnelle til alle på butikken. Jeg synes det også, men det er noe litt rart at man ikke kan bytte. For det er jo venstrehendte folk også, og det er mer naturlig å ha de ringene ned. Ja, men det var vist noe med konstruksjon på stangen og sånt. Jo da. Altså, det er nok sikkert noe ved det. Men nå er det det. Jeg skal stå her og pelke litt, og så tar vi og kokker på den igjen, og at vi... Kjem oss litt videre. Ja, enten så får vi feske, så får vi ikke feske, når jeg tar to. Jeg fikk beskjed om at han skulle bare teste noen tåfele, at vi har flyttet oss litt for at vi rekt. Ja, vi rak litt av feskegrunnen, ja. Så vi kom opp et par 300 meters dybde, og det var ikke sånn særlig. Men vi har fått napp. Du har fått napp? Ja, vi ser slapp ned til om en trønt en dybde som vi ligger på nå, det er 33 meter ned. Uh-huh. Og så skulle jeg bare la være. Og da... Det var ikke plutselig tungt på. Ja, det var helsike sånn som jeg har fått fisk. Er den stor enn, eller er den bare overivrig? Nei, vi tipper en 233 kilo. Sørkval? Ja, bortimot sørkval får vi opp i seg stingsilt mye i sluken, sikkert.
eventuelt. Verdens minste sei. Verdens mest ambisiøse småsei. Men du ser poenget med det med den fisken. Du trenger ikke ha så små sluker for at den små fisken skal bite. Ja, jeg synes... Hva har han i nesen? Ja, han svømte forbi og så... Hva var det som skjedde? Skjer din lille... Jeg sa her, så her, ro deg ned din lille tosk, så skal jeg ta og hive han ut igjen, ja, for det her er ikke noe, det er ikke noe å ta vare på. Men, ambisiøse fisker, ja, ja, ja. Nei, jeg tror vi hamrer i siden, jeg innså det. Så det var en hamrerfisk, og det kan kanskje forklare hvorfor han var litt svømmet. Svær i kjeften, snar og skleng. Ja, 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 ja. Så er det da hva vi skal gjøre neste. Jeg vet ikke. Fisk mer, eller bare... Tenk litt på det. Jeg tror det er bare stingsil som står her. Ja. Vi kan jo selvfølgelig gå i noen mønster og sjekke rundt. Jeg kan jo at det står litt lenger, litt djupere ut. Så vi kan gå på den igjen. Ja. Ja. Klokka er bitte 12.42. Vi har trekt inn i varmen. Ute så er det 21,6 grader, inne så er det faktisk bare 25,2 grader, så det er jo revolusjonerende. Det er jo ikke all verdens. Men vi er litt delt i... Nei, vi er egentlig ikke så delt. Vi bare... Hvis man er delt, så vil hun ha en mening, jeg har en mening, og så er man delt i hvilken mening man skal velge. Nei, men vi er delt i våre meninger selv om det, så vi har flere mulige valg, men... Vi har et hav av muligheter. Ja. Ja, det jeg synes jeg var ganske bra. Men i hvert fall, vi ligner en rek utenfor en helsikkes bolsegarten. Ja. Og vi har gått litt i sirkler, vi har gått i mønster og alt mulig sånt. Autopiloten er bare satt på sånne her greier. Det er helt fantastisk, det systemet vi har. Det bare skjer automatisk. Og her er all hovedsak kun stingsil som står. Ja, på rundt om 15-30 meter. Ja, sirkus der omkring. Og så er det ikke noe mer. Nei. Så muligheten vi har er å gå inn gjennom Sagfjorden mot innhavet av Tømmernes. Ja. Eller vi kan ta og gå til hva enn i svarte det heter utenfor denne rasteplassen utenfor tunnelen ute i Steigen. Ja. Eller vi kan ta og gjøre noe helt annet. Vi kan gå inn gjennom Sjettefjorden. Der er vi nettopp bor. Ja, vi har nettopp bor der. Eller vi kan bare gå til Øksnesodden og se om at fisken er større der, for der er det lofotfisk som er. Ja, og ballsteinjura. Ballsteinjura er også en absolutt mulighet. Dalshammeren. Dalshammeren? Ja, jo, ja. Du blir også en sånn Dalshammeren, og så Ballsteinjura. Ja. I den rekken før, så skulle vi ta det ut igjen. Så i hvert fall, det er der vi sitter og diskuterer litt nå. Tenk vi skulle bare inkludere deg for således å vise hvordan våre ser tankeprosess rundt det her avgjørelsen. Hvordan de blir tatt bak kamera, kan du si. Ja. Vi innså også at vi har glemt lunsj. Det har du helt rett i, så vi har etter... Jeg har vært sulten. Ja, ja. Så vi har etter noen steil kjeks. Ja, men det er kjeks. Hæ? Nei. Hva er det med det? Jeg vet ikke, du må se i skuffa. Det var ikke mandolin. Nei, det er jeg ikke helt sikker på. Maestro. Maestro. Ja, ja. Jeg vet ikke hvorfor jeg kom til å tenke på en stifler av den grunn, men... Jeg aner ikke. Ikke heller, for det var akkurat samme sortens takk. Vi skal ta en avgjørelse, så tar vi kaka på den igjen. Klokka er 13.55, og rett bakom her så ser vi Lundøya. For det at... Vi gikk ut gjennom Øksnesundet og så Dalsfjellene og Vestfjorden. Og her var det relativt utrivelig med vind og båre og tungsky og hele pakken. Vi er ikke helt sikre på hva vi skal gjøre, men jeg tror det ble mye backing til at vi gidder å legge oss her. Så vi pratet om å gå inn til Brunvær. Her bekker litt. Jeg var veldig drang i slettring. Og det var akkurat når man skal snuse, altså. Men jeg ser på at vi bruker Windy som båre vind-app, og den er fantastisk. Rundt om en 40 cm båre, det er det. Kanskje hakket mer vind enn det de sa. Det står 4 sekundmeter, men så kan blåste den litt kvit i støyta. Men det er bare sånn vinddrag som kommer, og så plutselig ser det over og ut. Og så er det da kombinert med tungsky. Og så strømmen går en vei, og så kommer vi inn i andre veien, og da får du sånn båretoppa i turen. Så det er ikke noe sånn helt stort. Vi pratet litt om Brunvær. Jeg tenkte kanskje å legge kursen innom Øksnes for å se hvem og hva som er der. Ja. Om det er noen folk der. Om det er noe. Om det er liv. Ja, bare å se. Altså, vi trenger ikke gå helt inn. Vi kan bare gå inn i osen og snu eller noe sånt. Vi kan jo sette på ekolodet der inne, kanskje. Ja, det vi kan sette på ekolodet. Så, men altså, her er veldig fint og varmt og godt. Det er 20 grader ute ennå. Så. Ja. Kjempefint sommervær. Akkurat, jeg skal bare klare å komme forbi Snagberget, så det nå heter. Ja, vil du snakke om det? Jeg har ikke lov til å prate om det.
Klokka 14.14, og vi har kommet oss til Øksnesosen. Vi ga det ikke å legge oss med flytebrygga. Vi har en vlogg på at vi var og koset oss ut på den flytebrygga der med... Tror det var ostepølse vi hadde da. Det var tidligere, jeg tror det var i mars. Steikende fin dag på skyen der også. Ikke riktig så varmt og godt som det er nå. Så i den forbindelse med varmt og godt, så har du funnet fram noe som du synes er godt i hvert fall. Ja. Og det er vannmelon. Ja, en grønn en sådan. Grønn på utsiden, rød på innsiden. Vannmelon er bestandig sånn. Ja, ok. Du har flere typer melon, som ikke alle ser sånn ut. Men... Nei, det vet jeg. Nå skal det ses at det er vannmelon. Det er virkelig ikke noe for min del. Har du smaket en kald på en varm sommerdag da? Ja, det har jeg helt sikkert gjort. Problemet med den vannmelonen er jo... det er mye vann i den. Der er navnet vannmelon. Du kan jo trøste meg at jeg skal ta og skjære den opp i bøtta, og så skal jeg ha den i skål. Ok, ok. Nei, men skal du bare... Skal du få den med gaffel? Ja, det blir langt likere. Ja, men jeg tror jeg har prøvd vannmelon på vloggen før, og vi har kommet frem til at jeg ikke liker det. Ja, men det var ikke en spesielt god vannmelon. Ja, det var det du sa, ja. Sånn var det det var. Men da kan vi på den igjen når du har fått ternet det opp. Ja. Da er det bare på tide å hive inn på med litt saftig forfreskende vannmelon som hadde i kjøleskapet og godgjort seg. Han ser jo ikke ut som han dør enn. Jeg kjenner han er likere enn i andre greier. Jeg vet ikke hva som feilet den andre vi hadde da. Jeg vet ikke, han var litt starchy, stivvarelsesaktig. Ja. Og trælåt, rar, kornåt. Den han så bedre ut. Ja. Enkelt av bettene, jeg har fått en nummer to her. Den var veldig lik den andre. Mm. Veldig sånn grov og... Det kan jo ha vært en kant. Det kan jo ha vært. Men nærings... Ja, det er kun for at jeg ikke har et lunsj. Han har gått opp kjeks. Jeg fikk en kjeks. Jeg spurte om du skal flere. Jeg vet. Vi skal ta og ete oss litt vannmelon, og så skal vi putte oss til en eller annen plass. Ja. For dagen er jo ung, og vær er fint. Ja, ja, ja. Solvær. Fantastisk. Litt langt. Skrova? Altså, det har jo vært steikende fint å gå til Solvær, men det var det med 700 kroner i timen for å legge denne gjestebrygg, og de er svindyr. Jeg har jo ikke bare legget på anker her. Ja. Sånn som vi har gjort her. Ja. Tror du blir populær i havna da? Ja, du, jeg bare lurer på det. Vi kan ikke få han igjen. Klokka er blitt 15.09. Vi har kommet oss ifra Øksnesosen, som bives at vi ser... Knusvik-ting der, og så blir Øksnesosen liggende inn i bukta der. Vi har kommet oss til, gått rett over til Brunvær, og her er en fantastisk fin strand. Faktisk. Problemet her er at vi ikke er lov å gå i land. Nei. Ut både denne og neste måned. Nei, ut denne måned. Ut denne, ok, så 1. august kan vi gå i land. Ja, jeg skal faktisk ha tell og meter til 1. juli. Ja, ok. Ja, jo, men det er nå august også, men... Det er en fin strand her, så fortsetter bort gjennom det her. Ja, det er vanvettig fint her. Vi har vært i land her før det her, altså det er hekkesesongen nå, så man har ikke lov til å gå i land. Så det er jo forståelig nok den. Og det ble kaos på måsene her. De har sikkert ikke sett en båt her på denne tida året. Nei, det må de nå ha gjort, for det er noen folk som satt ut sauer. Ja. Og sauen, de eter ikke så mye egg, kun hvis de får de kokt. Og sauen er ikke... Det er for dumt å koke den. Ja. Nei da, vi driver enda på å dele på hva vi skal gjøre noe til, eller fra hit eller dit. Ja, og vi skal den veien, eller kommer med en båt. Jeg ser det, pika det båter overalt. Vi har vært vanvettig med båttrafikk her, så ja. Det var litt artig. Nei, var, jeg tror i dag, ja, vi har sett mer båter i dag. Vi har sett 7 pack, ikke? Det er noe vanvettig med båter. Det er bare artig. Så, skal vi ta en avgjørelse på hvor vi skal, og så tar vi kakka på den igjen? Ja. Yes! Vi har... løftet opp ankret, og så har vi soset oss inn gjennom Skaksåsundet. Og her... Her ble det som jeg vel å kalle for peise stille. Stikket av her ble stille i forhold til ute. Ja, jeg er jo blekstil. Altså, kontrastene mellom det ene til det andre er ganske store her omkring. Det skal de ha. Kanskje her vi må slå på ekolodet og sive ut stanga. Ja, altså, det er jo samme... Altså Røtnesboen eksempelvis, denne langgrunnen ute her, er jo fantastisk fine feskeplasser. Ja. Det er det, absolutt. Men har vi tid til å begynne å feske nå? Nei. Men har du sagt hva klokka er? Nei. Klokka er nå 15.53.
så det begynner å bli på tide rett og slett å finne middagsplass. Jeg vet du, lurer på det. Ja. Og det tilfeldig at vi begynner å nærme oss Skarsvågen? Ja, egentlig. Da har jeg tenkt meg. Jeg så godt Skarsvågen på kartplaten her. Kanskje det en fin plass å gå i land? Ja, jeg tror det. For der har vi vel faktisk ikke sot i fjæra og grillet. Vi har kun sot på dekk. Ja. Og stekt. Ja. Skal vi prøve oss på det da? Ja, jeg tror det er altså, at vi soser oss inn gjennom der, sånn, se om det er en dertil egnet grillplass. Har vi med oss termoselen? Nei. Nei. Det kan bli et dypt problem. Skal vi bare legge oss ut på grunnen og steke de i panna? Jeg kommer nok, vi kan jo inn i der og se, så kakker vi på den igjen. Ja. Ja. Inn i Skarsvågen kom vi også, vi fikk lagt oss på anker midt ute her, og så fikk vi putlet oss i land med pramma og... Ja, tvangstrøye og full pakke, men det skal jeg nå ta av meg, for at, jeg trenger ikke være tvangstrøy. Trenger ikke være påkledd lenger. Nettopp. Og så går det jo legning her, sånn at vi blir jo glemt den. Ja, når vi skal, så må vi tilbake i morgen, Henke. Jeg kunne jo være verre. Ja? Ja. Hvordan i verden kunne jeg jo være? Det er ganske koselig opp her hit. Ja, sånn, ja. Ja, jo da, jo da. Det jeg driver på med, det er å bange inn her av en bergkile. Ja. I dette tilfellet tror jeg det kanskje er mer en steinkile, da, men altså. Ja. Sånn, sett den her. En hakkile. Hakkile, ja. Til og med. Pakker den i et hakk og kiler den fast. Ja, den blir aldri sett så vanvettig bra her, på grunn i tur at... det er to steiner. Men det er ikke så stekens farlig, for den pramma vi ikke får en eneste millimeter. Jeg tror totalvekt på den pramma der, helt ny fra fabrikken, er 54 kilo. Ja. Mm-hmm. Jeg har legt til alt vattnet vi har ombord nå. Så 55 kilo. Ja, noe sånt. Litte grann tid har forløpt, og vi har fått sett opp campplass her, eller i hvert fall grillplass. Jeg driver på og skal fyre opp i Barb IQ-en. Men ser vi noe som mangler nede i fjæra her? Og ikke minst, noe som... Knapp. Hvis vi ser nøye etter, så er Anne på tur utover til lundværingen igjen. For det er at i tradisjonsrik stil, så har vi selvsagt glemt noe. Jeg tror det er nok så... Vi glemte ikke noe sist på grillen, faktisk. Men det vi har glemt nå er pølseklippet. Så Anne skulle få hente inn mens jeg fyrer på her. Og så fant jeg ut at... Hvorfor kun fyr på der når du også kan filme det her en greie? Ja, ja. Men, hun er ute og ror, og ser ut som hun trives som hun vil gå med det. Vet ikke, det er ikke sikkert. Jeg prøver der, jeg er noe noldus og ro med det skal vi ha. I hvert fall, jeg skal ta fyr på her, Anne skal komme seg tilbake, og så tar vi kaka på henne igjen. Pramma er kommet seg tilbake trygt i fjærsteinene, og det betyr at lundværingen er nok en gang folketom. Ja, hva skulle du tro da? Og her ser du. Her ser jeg. Med grillklypa. Yes! For den klarte vi å glemme. Ja. Klarte også å glemme å ta med oss vatten. Ja, nei, jeg tok med vatten. Det var bare veldig lite i flaska. Vi må konservere litt. Altså, de... Ja, vi vet. Men, hvordan gikk det med å ro? Jo da, det kom en liten bris. Jeg holdt på en opp midtfjords før jeg korrigerte. Kurskorrigering trengs. Ja. Og så ble det sånn sett der, ro, og ikke flatt seg en centimeter. Nei, takk, jeg tror jeg sa det. Det er en plan å ha noe noldus å ro med. Ja. Så, men jeg har fått fyr på grillbriketta. Det er noe av det verste jeg vet å bruke. De brenner lenger enn kold, men det tar 10 timer før de blir varm. Ja. Og så trenger man 40% mer, tror jeg, til 43% mer. Og sånn går det da. Ja. Det jeg skal ta gjerne, jeg finner meg en plass oppe i steinhula her, satt meg, vent på at grillen blir varm. Her er kvassen som er ørlite grann nærgående. Ja, hun landet på meg 4 ganger. Ja, og pusket meg på handleder i sted. Så det jeg skal gjøre for å gå i sirkler til den kvassen er borte, og så tar vi og kokker på den igjen når vi har kommet oss på trygg grunn. En eller annen plass. Men som synes borti der en plass. Det har virkelig begynt å putte de små glørene i her. Ja. Kolbriketta. Er den største driten som er å bruke, Anne. Du vet det nå. Men hun tilbudte å ta med kolde. Så sa jeg nei. For hvis jeg hadde sagt ja da, så hadde hun tatt med at vi har kolde ombord i båten, og så har vi brukt kolde her. Og så er jeg sånn som skjentes over koldbriketta. Og så Anne, nei, men briketta er mye bedre. Nei. Men nå har vi brukt de brikettene. Det tar 200 år lenger å fyre på dem, og vi har måttet brukt en 17 sånne tennposer. Vi har til og med brukt kvester oppi her.
på toppen av det hele så har vi en ekstremt innpåslitende kvaps å drive på planen. Ja, hvor mange outtakes har vi nå? Du vet ikke, men jeg kan kanskje inkludere ett outtake her, og det med nåde, men helt kjem det. Kvaps. Her? Ja. Jeg tenkte kanskje det var greit å se på dekk også. Nei, ikke fuck opp! Ikke fuck opp noe mer enn absolutt høgst nødvendig! Så vent av et kamera! Hjelpes med, det var i kvassen der. Det som skjedde der, vet du, kalles et outtake. Hæ? Skal vi begynne det på nytt? Jeg bare lurer på det, hun er enda der. Få til å slutt! Ja, og sånn går det i dagene. Men før dagen går, så sitter jeg og ser meg sånn halvvis over skuldra og kjenner at det kravler opp gjennom ryggen på meg. Vi skal i hvert fall ha Siljana og ost. Ja. Gilde fra den norske bonden. På baksiden så står det at det er importert. Akkurat tarmen de er surra i. Ja, men uansett, jeg synes det er noe å ta på at å reklamere Gilde fra den norske bonden, og så er det importvare. Om ikke alltid er det, så er jeg i hvert fall del av det, tror jeg. Jeg trodde vi var så antibiotika-avhengige. Nei, uavhengige helt langt. Det er ikke det vi kom frem til. Nei. Ja, det kan vi se. Her, nå skal jeg forsøke. Papir. Papir. Absolutt bare papir. Så jeg er virkelig ikke redd. Vi er veldig å ta med oss alt sånt. Ja. Så, men, jo da, vi skal begrille, og så tar vi og kakker på den igjen når pølsen er ferdig. Akkurat samme prosedyre som sist. Ja da. Som en butler brukte å si for hvem som sa det. Hovmesteren og grevinnen. Same procedure as last year med Sophie. Same procedure as every year, James. Ja, men ja, la oss bare kake på den igjen. Pølsen er ferdig grillet. Ja, jeg var inne på noe der. Litt i den tiden forloppt. Og Jørn satt og er livredd. Det var ikke grillen som gikk til angrep. Nei, det var pølsen som eksploderte. Men vet ikke hvordan de hadde nettopp floppet på den. Slutt! Den. Ja, jeg ser. Og også den. Jeg tror den er varm. Ja, jeg lurer på deg. Jeg tror også den er gjennom varm. Ja, jeg lurer faktisk på deg også. Jeg vil ha den. Den? God og stekt ut. Den er en fontena? Ja. Fakt du det på film? Ja, jeg tror det. Nei, nå er den sluttet, men det sto faktisk at det er som en fontena. De er pølsene her, Siljana og ost, er fantastisk gode. Men du må ette med... Det er ingenting der. Det vet ikke du noe om. For at sist at det ikke var noen ting der, så var det noe der. Det er fremdeles en irritabel kvaps her med jævne mellomrom. Ja, da. Rett. Hva er det? Familien til en kvasma. Skal vi i hvert fall se om at Anne har lært seg til å ta imot deg i pølse nå? For sist vi prøvde oss på det her en greien. Hvordan holder du den ut nå da? Jeg holder den bestandig sånn. Nei, sist så holdt du den sånn. Nei. Nei, jeg gjorde ikke det. Ja, og så. Hva er det pølsen blir på å eksplodere for? For at osten er varm. Ja, osten er veldig varm. Ja. Men det skal den jo også være. Ja. Og så kom vi på noe vi har glemt å gjøre. Hva det er? Vi måtte kjøpe nye sennep. Ah, vi har glemt om. Men, hva vil du si, skal vi legge en kutt, og så et vi, for den helsikkes fadesen vår ut på her. Vi nok å være en gang om det er. Dette er ikke en vellykka tur. Nei, vi... Alt har gått skjeis. Ja, og bare en brøkdel av det kommer til å bli inkludert. Det er det artigste av det hele. I hvert fall, vi skal et, og så skal vi ta kak på den igjen. Når vi har et, skuden imot formodning skjer noe på nytt igjen, så blir dere ikke vet noe om det. Jo da, hvis Bjørn hopper på skyen på grunn av det, det er... Askeflak. Ja, men du er ikke den som er allergisk mot kvassen. Vi kakker på den igjen. Klokka er blitt 18.52. Yes. Vi har kommet oss ombord igjen. Ja. Grunnen til det er for at det var en sverm av kvassen der. Der borte. Og litt støv ombord igjen. Nei, jeg tror det var et hår. Det var sånn rått at jeg ville kalle en luft. Luftmål. Luftmål, ja. Bare luftkvassen i dette tilfellet. Grunnen til det er for at han... Han tror han ser møll og sverre. Han hopper seg en tulling bort gjennom for å ta de, og så er de ikke der. Nettopp. Som en luftgitar, det prøver jeg å komme frem til her. Jo, nei da, det er jeg driver på med nå. Så vi skulle egentlig filme noe mer der, men det ble ikke gjort, for der var faktisk kvesen. Nei, vi glemte de også, så pakket vi ned i rekordfart. Jeg tror aldri vi har pakket ned så fort etter rett. Nei, jeg tror vi gikk i plan med prammene, Rodd også. I hvert fall, nei da, det jeg gjorde nå var bare å rødde opp siste rest etter feskingen. Jeg hadde så dere forberedt en svær stamp. Ja, ja. Ja, det er ikke verst bare det.
Nei, det faktisk ikke det. Men grunnen til at jeg tok kameraet, for at jeg skulle gå hit, og så skal jeg gjøre sånn. Og så har du noe i... I skapet? Ja. Av glass i skapet? Det har du. Og det er ikke hvordan som helst glass, men det er plastglass. Yes. Og så glemmer jeg å filme. Det er sånn. Jeg har stående med kameraet her. Det var det jeg heldt på meg, nå husker jeg. Lemonade-saft, eller Zero Tropical Citrus. Yes, den er fantastisk, krutende god, spesielt å ha masse på tur. Ja. Og også bare å nyte hjemme. Vi bruker å ha den til sånn helgekos. Faktisk er den som gjør til hverdagskos, vi bruker å bruse til helgekos. Ja, men det er helg kun en gang i vekka. Ja. Det kan være sånn. Men First Price sin cola er fantastisk bra. Yes. Saft til deg, saft til meg. Yep. Alle er glad og fornøyd. Og så skal vi sette oss ned, trekke litt rønne saft. Og så skal jeg sette deg og spane og se etter sånne her helsikkes insekter som er på hjemme smånevrotisk og litt mer. Og så skal vi fyre i gang maskineriet og så tar vi kakka på nede på fjorden. Ja. Stikker hva effektiv jeg blir. Klokka er blitt 20.48. Og vi er kommet oss i land. Ja. Det signaliserer at denne dagen, den er over. Ja. Mer eller mindre. Det er at sola står der den står også. Og står ikke så mye sånn at jeg går i... Ok, vi går i bane rundt her. Jeg hadde ikke skulle si noe mer innovativt på det, men når at dagene begynner å bli så lang som de er nå. Ja, hektisk og kaotisk. Og... Yes. Vi var bunkret vatten, ja. Og det var sånn kjempekoselig ting å gjøre. Ja. Nei, det er fordi at båtfolk er veldig trivelige folk. Ja. Og borte med kajanlegget der på Gjestebrygget, så var det en hel herskare av hyggelige folk som både hjelper oss med å bette og legge land og prate og gode greier. Så det er jo sånn som det brukte å være i gode gamle dager. Ja, det var skikkelig trivelig. Jeg tror det er første gangen vi hadde en sånn tur i Gjestebrygget her. Ja, det tror jeg også. Ja. Og ikke nok med det, men jeg tror Pina dørja meg også. Dere hadde drev på, og vi så to av båtene kom inn og vi gikk ut. Ja. Og når vi var borte i brunvær, så så vi en av de andre båtene som lå inn med Lønnøya. Jeg tror faktisk jeg kommenterte at jeg kjente en båt. Det gjorde du faktisk. Vi har det på video. Og vi skal den veien, jeg kjenner en båt. Jeg ser det, pika det båter overalt. Vi har vært vanvettig med båttrafikker, så det var litt artig. Og den båten der, ja, nå vet vi, det var en North Star 28, ja. Eller en 28-foter, Nordstjerne. Det er en liten sak. Skal vi se, jeg står omtrent sånn, så blir det minimalt med lys. Sola, skjønn. Anne, snu kamera. Nei, det snur sånn, ja. Så ser dere hva jeg har slitt med, etter jeg og han. For det er at... Stå i ro. Sånn. Så, ja, nei. Ja, han er dritt på å flotte av seg. Det vi skal ta her nå er rett og slett bare komme oss hjem, komme oss i seng, og så skal vi klare å komme oss opp igjen i morgen, og så skal vi se hva den dagen har å tilføre. Ja. For det er at... Jo da, det regnet noe steikende over innhavet Tømmernes her i stad, når vi kom gående inn. Og jeg frakta for at morgendagen kommer til å bli omtrent like regnfull her som han var på Tømmernes i dag. Men det finner vi ut av da. Med det så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, da vi ses igjen.